Ja, velkommen tilbake, folkens. Du, i dag er det skjærtorsdag. Det er tid for å spenne ned fellene for fredningstida, som går fra langfredag til første påskedag. Så da får minken også fred den tiden her. Da gjelder det i dag å få se om det sitter noe der. Det får rensa opp, spenne ned, og så skal jeg ta ut korta fra viltkameraen som stått der. Så, og det blir presentert nå på denne filmen her, resultatet av viltkamera-filminga. Jeg har den på åta her oppe, og så har jeg den nede ved fella her. Nei, men du, vi rusler ned. Ja, nå vi ved fell nummer 1. Nå skal vi først sjekke den da, som dere ser. Fjæra er fortsatt spent opp, det tyder på at det ikke er noe her. Og vi har jo nettopp lagt inn en ny abbor her. Men det er fredning fra i morgen, langfredag. Da tar vi og kaster ut alt den der gamle åta. Og så tilsetter vi et nytt første påskedag. Eller andre påskedag er det vel kanskje. Mm-hmm. Nei, men du, da gjør vi det, vi. Nå har jeg rensa litt opp i den gamle åta som lå der, da. Og så har jeg slått sammen den fella. Nå får den bare ligge her til andre påskedag, og så spenner jeg den opp igjen. Så da får den hvile i en kort periode hvert år. Ellers så står den på hele tida, den her. Jeg kommer over noen spor her på isen. Jeg vet ikke hva det er for noe. Ah. Altså. Altså. Jeg tror faktisk at det er grevlinger. Ah, se her. Den har tuslet bortover her. Ah, ja. Han kommer fra kassa mi da, som er der borte. Håper han ikke vært der og ramponert nå. Nå er jo jeg ved den fella mi da. Og grevlingsporene går jo her. Og der er fella. Men det ser ikke ut som at den har vært her borte og snusa da. Nei. Men fella her er fortsatt spent opp, da. Men jeg har viltkamera der borte. Skal vi se om jeg har fått registrert grevlingen på den. Ikke noen spor å se her heller. Men den har tuslet på baksiden her, ser jeg. Ja. Så nå er den aktiv. Og jeg har hatt den på film tidligere. Så den kan gå ganske røft utover den der kassa her, når grevlingen setter i gang. Den river i stykker og tar den med seg. Det har jeg opplevd litt lenger oppe i åsen her, og det filmer jeg også. Det er bare å gå inn og se de filmene. Nei, men du, da renser jeg den opp, ja. Ja, det var ikke noe her. Når jeg får spent ned disse fellene der, så får jeg rensa litt opp. Så, men du, da sier vi god påske til alle sammen. Gå inn nå i påsken og se på alle disse andre filmene mine. Mye spennende der, altså. Ok, ja, men du, da ses vi plutselig igjen. Ha det bra. Hei, hei.